Ok, dette veldig viktig. Så hvis du bor på Østlandet, altså her, så har jeg fem helt syke steder du må sjekke ut denne sommeren. Nummer 1, Gyggesolen. Nummer 2, Klareskjern. Og nummer 3, Mørkunga. Og nummer 4, Gallepiggen. Og nummer 5, Sprogruvene. Mitt navn er Johan, for meg for å se flere kule ting og steder du kan besøke i Norge.